Katarina-koden en cold case-historie. For 24 år siden så forsvant Katarina Haugen. Wisting hadde ansvaret for saken den gangen, men hun ble aldri funnet. Nå jo ikke Wisting en mann som liker å gå fra en halvferdig jobb, så har blitt til da at hvert år på årsdagen for forsvinningssaken så oppsøker han ektemannen hennes for å diskutere nye momenter og muligheter. Det bare det at i år på 24-årsdagen så han også sporløst borte. Katarina-koden altså ukens bok i Fabel.